Come in. Hop. Smil! Ta du skjult I kamera. Mm. Får du filmen deg selv? Du får en gråve med nede der. Det er høyt, altså, det veldig fint nede for meg der. Hæ? Det peker rett opp nesten. Gjør det? Ja. Jeg har må spenne mellom to busker. Ja. Den fint nede for meg der.